På bare vinterveier slites piggdekk forter. I tillegg skraper de opp veien og fyller lufta med helseskadelig asfaltstøv. Bytte piggfritt. Da slipper du gebyr, og du får 1200 kroner for de gamle dekkene dine. Dekkene like trygge, og vi får frisk luft i byen vår. Finn ut mer på piggfritt.no.